Når man tar bort eller trapper ned medisiner som pasienten har stått på over tid, vil det kunne gi symptomer på seponering eller nedtrapping. Disse abstinenssymptomene vil være verre jo større doser man tar bort, jo lengre pasienten har stått på dette, og jo mer potent medisinen er. Det kan derfor være lurt å trappe ned over tid, slik at pasienten opplever disse symptomene som ikke så store.